Glæder dig, at du kan til vold. Ja! Ja! Synes dere er mye press på sånne fine kjoler og sånt, så bare... egentlig ikke. Har dere store forventninger? Ja! Yeah. Ok. Hei! Gleder deg til ballet i år? Ja, veldig mye. Har du en date? Ja. Woo! Ja. Hei! Gleder dere til ballet i år? Ja, veldig. Tror dere det blir et bra ball? Ja. Har dere større forventninger i år enn i fjor? Ja. Ja. Nei. Ja! Gleder dere til ball? Jep. Skulle du liksom være med nå? Gleder dere til ball? Jo! Jeg skal ikke på ball. Gleder dere til ball? Gleder dere til ball da? Nei!